Nå skal det smake godt med en øl. Eller skal det egentlig det? Ikke hvis du spør Simen og Eyolf, som driver en av de aller mest trendy pubene i Oslo. Nordmenn er jo blitt utrolig bevisste på øl med særpreg. Og uansett om det er bitter IPA eller stout som strengt tatt bare smaker bål, så er fellesnevneren for all eksklusivt øl... Smak eller lavar, det driter jeg i. At det smaker jævla vondt. Det her var jo jævlig vondt. Ja, ikke sant? Jeg tar to. Jo, men jeg skjønner ikke hvem det er som har sagt at øl skal være så godt, jeg. Skal ikke det? Det er en acquired taste. Jo, men du liker ikke oliven første gang du spiser det heller. Du gjør ikke det. Skal vi se. 460 kroner, da. Pass totalbeløp og klar. Derfor har Simen og Eyolf startet opp mikrobryggeriet Vondt Øl, der deres hjemmelagde ølsorter vil gi kundenes ganer noe å bryne seg på. Dette er Isa. Iberian Snail Ale. Litt som tequila, hvor de har sånn mark i bånd av flaska, så har vi her en Iberia-snegle i bånd av glasset. Drikker du opp, og så tygger du. Iberia-sneglen har jo en fantastisk besk smak. Å lage godt øl, det er jo det enkleste i hele verden. Vi har jo mye høyere ambisjoner enn som så. Det vi prøver nå er å lage en variant av en tidligere klassiker her, som et wet dog. Der lot vi jo labradoren til Simen ligge og trekke et døgn. Altså, den drukna. Og det var egentlig like greit, for den bikkja begynte å smake litt vel mainstream. Yes, da var dette her en Arm PIT. Det vi gjør på siden her er en nøgen gammel kvinne. Og dette her ytterst, det er borgerlig regjeringspils. Ikke la dere lure at den er litt god i starten. Den blir helt jævlig etter hvert. Jeg tar disse her, ok? Supert. Hvis du absolutt skal ha deg en sånn Ringnes eller Karlsbjørg eller hva faen det heter for noe, da får du gå et sted hvor de selger det da. Du er ikke velkommen hit. Vårt klientel, ikke sant? I takke til takke med det råttepisset der. Bortsett fra Brown Hillen, vår råttepiss da. Den tar jeg til takke med. Så, hva sier løkene? Det smaker jo høgg. Nei, det gjør det ikke. Høgg har mye mer, hva skal jeg si, innhold av galle i seg. Den er god, altså. Den selger som hakka møkk. Faktisk har vi... Ja, da selger den som nummer 11, hakka møkk. For den selger helt dritt. Eller, den selger dårlig, mener jeg. Ja, altså, helt dritt. Nummer 1 her oppe, den selger kjempebra. Det er en av bestsellerne. Skal vi ta to snitt med dritt? To snitt med dritt.